I denne videoen skal vi jobbe med preposisjoner som uttrykker tid. Når du jobber med denne videoen, skal du kunne uttrykke når noe skjer ved hjelp av preposisjoner. Og du skal kunne velge riktig preposisjon blant 4 vanlige preposisjoner for å uttrykke tid. Nå skal vi se på 4 vanlige preposisjoner for å uttrykke tid. Vi begynner med preposisjonene en og dans. En brukes når vi vil si i en måned, for eksempel i januar. En brukes også når vi vil si om sommeren, om høsten, om vinteren. Men pass på, vi sier om våren på en annen måte, nemlig au printemps. Dans brukes når vi vil si om så og så lang tid. For eksempel så bruker vi dans hvis vi vil si om 5 minutter. De 2 siste preposisjonene vi skal se på, det er pendant og depuis. Disse er noen ganger litt vanskelige for norske elever å bruke riktig. Det er mange som blander de litt i begynnelsen, så følg godt med og få med deg forskjellen på disse. Pendant bruker vi når vi vil si i eller i løpet av. Det som er viktig å få med seg her er at vi snakker om en handling som er begrenset i tid. Handlingen har en klar start og en klar slutt. For eksempel så kan vi snakke om en ferie som begynner en bestemt dag og som tar slutt på et bestemt tidspunkt. Den andre preposisjonen her, depuis, uttrykker en handling eller noe som skjer over tid, akkurat som pendant. Forskjellen er at vi bruker depuis bare når handlingen fremdeles pågår. Vi kan altså bruke depuis når vi snakker om hvor vi bor, og da er det underforstått at vi fremdeles bor der. Forskjellen her går altså på om handlingen pågår fremdeles eller ikke. La oss se på noen eksempler. Her har vi de 4 preposisjonene vi jobber med. En, dans, pendant og depuis. I disse eksemplene er det gitt hvilken av preposisjonene vi skal bruke. Når vi skal si i februar eller om sommeren, bruker vi en. Når vi skal si om 15 minutter eller om en time, bruker vi dans. Legg merke til at om på norsk både kan være en og dans på fransk. Det er sammenhengen som avgjør hvilken preposisjon vi må bruke, og det er viktig å ikke blande disse. Pendant kan vi bruke i setningen «Hva gjør du i løpet av dagen?» Da er dagen et klart avgrenset tidsrom med en begynnelse og en slutt. Depuis bruker vi når vi snakker om at vi har bodd et sted siden 2006, og at vi fremdeles bor her. Vi ser også at når vi bruker depuis, så står verbet i presens på fransk, selv om det står i fortid på norsk. Nå er det på tide å gjøre noen oppgaver. Du skal skrive de franske oversettelsene, og det er bare hvis du faktisk setter videoen på pause og prøver selv, at du får sjekke om du har forstått forskjellen på disse preposisjonene. Pass på at du bøyer verbene i henhold til subjektene. Nå som du har jobbet med denne videoen, skal du kunne bruke preposisjoner for å uttrykke når noe skjer. Du har lært 4 preposisjoner, og du vet i hvilken sammenheng hver av disse skal brukes. Du er også oppmerksom på at det kan være fort gjort å velge feil preposisjon hvis du oversetter direkte fra norsk.